Skummelt løp, og nå Kordner helt alene med Aurora Mikkelsen, og hun triller den inn i mål. Der Kordner, passivt forsvarsspill. Vi skal se om vi klarer å få gi dere en... Også Maria Brockmann på topp, så fem av de som har utpå her spilt der, er hun igjennom garder igjen. Det er ja, mål igjen det, og nå er det nummer 15. Og det er en, får en litt for langt foran seg, men hun får lagt inn foran mål. Og der er Nora Eide Li, bursdagsbarnet, og reduserer til 1-2. Det er tabbe det av keeper, og der setter Herlovsen den i mål. Kommer seg for å tråkla seg inn av Savik, spilte Herlovsen. For å snudde og skutte det. Ja, det er dømt straffespark. Det er dømt straffespark til... Kort til løp. Og triller den enkelt ned til høyre, keeper til venstre. Og da er det Kolbo...